Jeg håper på at, de kommer langt. Hvis jeg blir like dårlig som Cameron, så kan jeg at jeg tar selvmord. Det er så trivelig å snakke med dem og arbeide siden dem. Og... ja, det virker som de elsker oss. Det er så kjekke små karer. De suger så innmari hardt at når jeg kommer hjem så får jeg diaré. Og en ting som er viktig med... jeg tenkte å bake en kake til da. Ja, det må vi gjøre. Herregud, vi kan ikke spille engang. Så er vi ganske fornøyd med det andre bandet også. Det er, så de jobber så intenst og er så flinke. Vi spiller jo ordentlig musikk. Og de finner på sanger som heter Brunost. Og det er veldig fantasifullt. Fordi Dayspill, det jeg vet om dem, er at de liker bare Brunost. Derfor lagde vi denne sangen spesielt til Dayspill. Ja, jeg vet. Jeg har hørt at de elsker Brunost veldig. Det er jo mange folk som elsker gulost og kremost og skinkost bedre enn Brunost da. Brunost er jo... det er jo helt brunt. Og det beste er brunostkake midt i skogen. Brunost, brunost er best. Brunost, det er mine best. Brunost.